Før ble det alltid gledet med at jeg kom hjem fra skolen. Bare spurte hjem og kastet fra seg sekken. Sette på noe dårlig TV eller spille noe. Det var ikke noe som het følelser. Ha det bra. Daglige vaner og daglige gleder ble til mareritt helt uten grenser. Kvelden tok oss. Eller kanskje tok jeg meg selv. Hva betydde det å bli stor gutt? Hvorfor måtte jeg passe på å spise opp alt for å bli stor gutt? Hva om hvis jeg ikke ville bli stor gutt? Hvis jeg visste det da, hadde jeg latt være å spise opp. Han spør meg. Jeg så det ringte, men jeg var opptatt. Jeg har jo dekket spist. Det går nok bedre etter faktisk, tenker jeg. Jeg håper. Jeg lurer på hvor følsomme folk egentlig er. Om jeg kunne tatt en måler og sammenlignet andres følsomhet med min, kanskje jeg hadde vært mindre stressa. Eller enda mer stressa. Jeg vet da faen jeg. Noen ganger tenker jeg litt for mye. Eller hva er egentlig for mye? Jo. Bare vite at jeg alltid er for deg. Gode venner hjelper i hvert fall. Som faen. Jeg tror ikke det er det at alt skal være så perfekt. For det er det ikke. Jeg tror det er den delen jeg liker mest, egentlig. Men det med å skjønne at alt blir bare mindre. Og mindre. Og jeg bare... Nei. Jeg vet ikke, ass. Someone's always coming around here, trailing some new kill. Says I seen a picture on a $100 bill. What's a game? A chance to hear him as one of real skill. So glad to meet. Husker du den gangen i Oslo, da vi hørte på Blond, så tok vi de sparkstykkerne på natta, og bare kjørte rundt. Det var jævlig fint. Sykt fint. Ting var mye enklere på den tiden. Det var kjempedeilig. Det er sånn nå, men det er litt annerledes. Jeg klarer liksom ikke... Jeg har sett alltid sånn ord på det. Jeg liker små gleder. Små gleder er egentlig de store man ikke ser godt nok. Jeg tror aldri sett månen skinne så sterkt på dagen. Og de små gledene kan kanskje gjøre meg til en liten gutt igjen. Men hva vet jeg. Lille gutt, er du ute på banen og sykler? Lille gutt, er du ute på veien og går der bort? Stor gutt, kom hjem igjen. Husk å låse før du går ut igjen. Leketiden er over. Legg fra deg det stressen når du sover. Hjertet ditt bærer deg opp bakken. Selv jeg kan ikke passe på deg, så har du alltid lært å passe på deg selv. Oh, wow, han må være stor gutt igjen. Han må være stor gutt igjen. Kjenner du på det nå? Det svarte dypet er over. Ja, han må være stor gutt igjen. Han må være stor gutt igjen. Kjenner du på det nå?